Trondheim en storby som ikke har vokst ut av småbypreget sitt. Så du har fremdeles den hyggelige atmosfæren du finner i småbyen. For meg så Trondheim en by med masse sjel. Det jeg mener er spesielt med Trondheim, det er stemninga. Trondheim en veldig casual, laid-back by. Nei, alt i Trondheim er jo samlet på samme sted. Så ned i bygryta bak meg så har du både alt fra Nidarosdomen, som 1000 år gammelt, til det nye som bygd i dag. Og med hyggelige gågater og alt, så finner du absolutt alt på samme sted. Hvis du skal bruke en dag i Trondheim, gå på ladestien, kjenn litt på den stemningen og vær helt utenfor bygryta. Og avslutt selvsagt dagen på solsiden. Det er jo en fantastisk by å oppleve både kultur, dagens kultur og gammel kultur i. Og du føler at du kan gjøre det meste uten at det er noe høy terskel.